kommer fire altså. Som dere kan smøre på før dere drar på toalettet i morgen tidlig eller i kveld. Det sterkt anbefalt at dere bruker det. Eller vi begynner dere like å følge de smertene der. Det er jo til dere. Folkens, vi
skal opp til 100.000 og styrke dere for å begynne å prate i jødestjerne her der. Nå begynner vi å prøve. Du ser nærmere her der. Ja da, dette er bra. Nå er det styrke på 100.000 altså. Bare Lille får sitt utlevert her nå. Hvordan går dette her, Marie? Tredoble styrke. Vi skal opp til 350.000 i styrke. Det er nå vi sitter der. Ja, det er bra. Vi håper å skjønne litt på styrke og selv av nå.
Og det er jo sånn som vi har... Det er bare i Bergen. Men som vi har sånn, er jo at det går til en viss grense at vi kan kjøre det her på grunn av sikkerhet. Og så må vi trekke en gode vinner. Mange videoer der verstinger fra England er med på disse tingene. Det er 1, 2, maks 3 som står igjen, og det er alltid én vinner. Og her ser det ut som vi må trekke... Ja. Hva tenker du nå, Alina? Det som er selv for meg, hvis vi nå begynner å gi til dere mer av kalorien og riper, vi skal bare drepe en av dere, sant? Så det er ikke nødvendig. Vi skal kjøre frem til en av dere blir veldig dårlig. Og så vi ønsker et god avslutning på dagen, sant? Ikke at noen skal slite med smerte. Så jeg tror det riktigste blir nå å bare trekke en videre. Ja. Takk!